Amerika har vært på et 3 måneders rock'n'roll-kurs når vi dro dit. Fordi at sannheten at standarden der borte ikke så jævlig mye høyere enn her, altså. Jeg gleder meg egentlig mest til å spille inn LP-en, nye LP-en. Pluss, og det setter jeg som om en, pluss så gleder jeg meg til å komme ut og se mange band. Og få inspirasjon. Og ja, lære ting og møte folk i miljøet der borte og se hvordan det er i forhold til Norge. Da. Har dere følelse at dere vil komme til et land som tar imot dere skikkelig? Jeg vet ikke, det blir vel sett på med ganske skeptiske øyne. Vi kommer dit med en gang, men vi skal nok ta rotta på det mye, altså. Klart det blir en nedtur hvis det ikke går bra, men jeg har ikke noen forventninger til at vi skal bli på over natta, altså. Tror jeg ikke. Så Backstreet Girls står og faller ikke på dette? Nei, det gjør vi ikke, altså. Vi skal spille til vi 50. Dere skal øve på Grand. Der er det sånn hjemmestudio i kjelleren, og det er studio faktisk, altså med 24-kanal studio, hvor gutta øver og teiper og sånt. Der skal dere øve. In BT's room. Wake up, boys. It's time to rock and roll. Huh? Let's go. Backstreet Girls come to Texas. We got all kinds of shit to do today. Knock, knock. Put your dicks up. Hello, boys. Hi, Floyd. Good morning. Jump on it, Grisa. Slapp av meg, da. So what's up today? Rehearsal later, but maybe we'll go to the lake. Down.
er jo det at når er, du spiller inn i statene, så er det noe helt annet som skjer i bandene. Du spiller inn i et annet land, og spesielt i USA. Så da er det psykiske hulker på bandene, sånn sett. Men måten ting blir gjort på er vel omtrent det samme. Det er bare at du jobber med folk som har jobbet med masse kjente folk i mange, mange år. Da. Sånn. Se her. Her har vi Party on Elm Street, nye Backstreet-helten. Og det er en killer. Okay, so we're gonna roll the tape. Okay, vocals, background vocals. Let's do it live.